Hallo! Hallo! Da er vi tilbake. Yes, det er vi. Men det er jo ikke det samme som vi har pleid og spilt nå da. Nei. Hva er det her for? Det her er et helt nytt map. Vi kalte det for Acettaz Verden. Det er et helt vanlig vanilla-kart. Så skal vi prøve å bygge oss et hus etter hvert. Og utforske litt da. Ja, men først så må vi jo finne en plass vi er fornøyd med da, før vi begynner å bygge. Så det kan jo være utfordrende nok, egentlig. Ja, så vi skal starte med det. Åh, det er en hund borte. Starte med å finne en plass, bra plass, og så skal vi... Har du bein? Har du bein? Nei, jeg har ingenting. Absolutt ingenting. Jeg vil ha bein. Ah, okay. Men du, ja, Stine, du skal bestemme retning. Og hoff da. Ja, nei, men da går vi bortover hit, tror jeg. Jeg har en god feeling på den plassen her, borti her. Jeg stopper her og tar med en kubbe, så jeg er sikker på at jeg har litt tre, uansett hvor vi havner. Ja, det er ikke så dumt. Kanskje jeg skulle ha hogget ned litt der også, med nevene. Og så ser jeg det stein her, så da trenger vi bare å lage ett sett med treverktøy, så går det litt kjappere. Skal jeg ta så... forte med å lage litt, jeg lager meg hakke. Ja. Å nei, hva har jeg gjort nå? Jeg har jo begynt på et sånt gigatre. Å nei! Ingen floating trees nå, Stine. Åh. Nå begynner jo allerede å bli mørkt da. Åh, det her kan bli spennende. Jeg vet ikke helt da. Nope. Vi har jo ikke kommet oss 5 meter en gang, jo. Nesten ikke. Nei, 5 meter, og så kommer det 1000 monster og dreper oss. Det blir en bra video. Åh, nei. Nei. Da vil jeg i hvert fall bortpå der, for det ser litt mer åpent ut, i stedet for å være innestengt i skøven. Men da tar jeg først og prioriterer 2 sverd, da. Ja, gjør det, for jeg trenger sverd. Og så 2 hakker. Ok. Og så er 2 for 3. Ja. Ja, ta den og den. Og så skal jeg knuse den her. Ta den med. Men det er et par ting som jeg har lyst til å få frem da, i den første episoden her. Det er jo det at... det fine, nydelige publikummet våres. De kan komme med tips og ideer på hva vi kan bygge, lage, ja, og sånn diverse ting, hvis de ønsker. Så for dere så er det bare å slenge inn en liten kommentar under videoen. Ja, det er bare å komme med forslag til hva vi skal bygge, for eksempel. Men nå må vi forte oss. Nå kommer monster i skogen snart. Åh, der er det allerede monster. Ja, men det er borti der jeg vil da. Skal vi bare grave oss et litt tilfluktsovernattingsrom her, kanskje? Der? Ja. Hvorfor? Er ikke bare å utforske, da? Men... Kom igjen! Okay. Nå skal vi være sterk og tøff og alt det der. Har du sverden? Ja da. Klarer oss fint vi nå. Creeper, edderkopp og 2 skjelett. Åh, her er det jo masse griser. Og så er det sånn jungelting bort der. Åh, creeperen Albert. Wow, hva du holder på med? Albert ble sur og sprengte. Hjelp! Hæ? Åh, grise. Au! Det var da svært da. Innpåslitende fjols. Åh! Hjelp! Åh, her. Oi, sånn. Ok, nå ble det mye rart her på 2 sko. Åh, nei. Jeg tror bare skjelett. Nei, zombien her som har sko. Creeperen har ingen sko. Ok, her. Oi! Ja, du tar en liten ferie, ser jeg. Ja, nei, da, det er ingen som... Det er så vanskelig. Det er ingen som så dere der. Nei, nei. Det er absolutt... Hvor var det vi gikk? Her er Gerald. Au. Ja. Åh. Død, hvor var det vi gikk? Jeg har jo ikke retningssans i det hele tatt. Ok, nå tror jeg jeg vet det. Hva med det venner, ser jeg? Har du sverdet mitt? Har du fått tak i tingene min? Nei. Hvor var det død han? Hæ? Hvor død han? Det var borti her. Bak denne herren med monster som står her. Åh, det der var nære. Skal prøve å gå rundt her, jeg. Åh, hjelp. Var det her? Det var, nei. Jeg tror du var bak her. Hvor var det? Åh! Hjelp! Åh! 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 Jeg bare så den eksplosjonen bak haugen der. Det her er ikke trygt, folkens. Åh! Åh! Fant du det? Nei, jeg har ikke funnet noen ting ennå. Bortsett fra masse... udyr, tenkte jeg. Skal vi se... Er det noen som husker hvor jeg døde han? Au! Jeg var litt opptatt akkurat da, men jeg mente det var oppe her et sted. Det er vel kanskje et krater der da, da er det det da. Ja, det burde det være. Det skal jo vises hvor jeg... Åh, her er det! Her er det. Og du holder på... Oi! Det er ekstremt med creeper her, altså. Jeg tror jeg bare går over på andre siden til elve her nå. Jeg må ha med meg det her også. Sånn. Tom for mat. Jeg har noe ukokt mat. Og du ser fremdeles ut som et pinnsvin. Pinnsvin? Nei, piggsvin. Ja, det er sånn typisk spørsmål som kan stille til publikum. Ja, er det piggsvin eller er det pinnsvin? Hva pleier dere å si? Piggsvin, det må være et sånn trøndersk uttrykk, det tror jeg. Nei da, det er piggsvin. Det er ganske logisk. Ja, men det er bare for, du sier jo bare det fordi at du mener at det er rett. Ja, men det er ganske logisk også, da. Det er pigga på et pinnsvin. Ja, ja, det er logisk, ja. Men ja, pinn, da. Pinn som i pins. Det er jo pigge på pins, også. Nei, men det... Hva du gjør nå? Nå skal jeg grave meg ned, for nå er jeg livredd. Skal du det, du? Ja, men hvorfor... Grav du deg ned der, det er faktisk sand. Ja, nå er det ikke sand lenger. Au! Kom ned hit nå. Åh, hjelp! Kom ned hit nå. Og så sperre inngangen. Åh, flytt deg. Der ja. Du, har du noen fakler, eller? Ja, jeg har 36 fakler. Åh, du har såpass. Nei, har ingen. Nå, hvor skal jeg fått fakle fra? Nei, det vet jeg ikke. Men jeg tenkte jo det i om at du begynte å grave deg ned. Men har du noen trepinner hvis vi skulle finne fakle? Jeg har noen tre på meg, så jeg får noe gjort nå. Men det her blir jo veldig mørkt. Ja, men jeg tror det skal gå ganske bra. Åh, der er det kull. Yes. Flaks. Flaks og syverin. Gi meg litt tre nå. Hør på, gi meg litt tre, du. Vær så god, du får ikke noe tre, du får sticks. Sticks. Og det ned der. Sticks and stones may break my bones. Skal vi se. Ja, men du, jeg holder på å sulte jeg snart. Ja, men nå tar vi kullet, og så ordner vi en ovn. Du kan ordne den. Der er workbench, så skal jeg ta ut kullet her. Ja, men jeg har da ikke noe stein, jeg. Har de? Åja, jeg har jo hakke. Ja. Men det her blir bare sånn midlertidig hus, da. Ja. Det blir det. Jeg liker ikke sånn grus. Nei, du tenker på... Ja, grus, ja. Gravel. Ja. Ja. Nei, det er veldig slitsomt hvis du driver og skal hakke fremover, så må du skifte verktøy. Men hva skal med en ovn? Jeg har 2 koteletter som jeg tenkte vi kunne ha til middag. Wow! Da hadde du tenkt ut såpass. Jeg tenkte litt i fart der mens vi drev og døde. Du tenkte lenger enn til neste frem? Ja, litt lenger. Da. Kunne kanskje tappe med litt ekstra mat, da, men det er så langt jeg tenkte ikke da. Den er min! Er du ferdig? Ok. Du, jeg trenger litt mat til. Jeg har faktisk et halvt hjerte igjen, ja. Så jeg må nesten ha den her. Ellers skulle du fått den. Jeg trodde det var sånn damene først, da. Å, nei. Jeg skal ha jern, for jeg skal ha jernsverd. Sånn. Da har vi fått litt jern. Det er jo en god start. Ja, det er ikke så veldig koselig stedet her. Jeg tror ikke det her skal bli huset vårt, for å si det sånn. Nei, vi skal oppå jorda, tenkte jeg å si. Vi skal over bakken. Under jorda kan du havne når du dør. Og det var ganske nært nå, men... Det var det. Åh, jeg må jo ordne sticks. Sånn. Jeg har, skal vi se, jeg har en sånn trekloss da, som du kan få, hvis du har... Altså, nå surrer jeg forferdelig mye her. Åh. Ok, ja. Jeg har en hjerne i inventoren min. Nei, 4 hjerner har jeg. Har du tatt jern? Nei. Nei, skal du ha jern? Ja, kan godt ta litt jern. Eller... Jeg kan ordne for dem med samme hjelp her. Gjerne det. Åh. Jeg må jo bare... Jeg sier det kun for å plage det. Nei, sier du det? Takk. Vær så god. Kan vi gå ut nå? Ja. Jeg liker meg ikke her. Ja, det... Au! Åja. Skal vi se. Digge hole, digge, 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 digge hole. Åh, jeg tror det er dag. Er det dag? Åh, yes! Da kan vi komme oss opp. Hvis vi kommer oss opp. Det her... Jeg tror jeg skulle lage meg en klokke, for det er litt vanskelig å holde oversikt på tida. Ja, det er sant. Åh, endelig opp. Ok, skal vi ta ferd tilbake og så slakte noen griser, så vi har litt rann. Tok det med kullet i ovnen? Ja, jeg fikk det. Ok, flott. Hvor var gris? Der var den. Ok. Kom til mamma! Jeg skal ikke skade dere eller noe sånt. Jeg har bare et halvt hjerte igjen enda, så jeg skal absolutt få til med litt mat. Ja, ja. Jeg skal gi deg litt mat til. Sånn, ja. Sånn, ja. Ah, ja. Flink bisk. Der, ja. Ah. Ja, men der fikk ikke jeg noen ting av. En grådig gris. Ja. Åh, det er så genial lyd. Bam. Når den blir drept. Nei, det er kyklinga, da. Vi kan jo spørre dem som ser på hva favorittmaten deres er i Minecraft, da. Min for eksempel er bakt potet. Hva din, Stine? Ja, det var det, da. Jeg er glad i pai, ja. Pai, ja. Sånn gresskarpai. Ja, den er fin. Oi. Au! Ikke slå. Oi! Ikke slå meg. Jeg glemte det der, da. Ja, jeg så det. Nei, det var fint. Det går så bra. Hvor er jeg hen? Ok, der er ulven. Hvor er... Der er ørken fremme. Ok. Ta vare på tiden min nå. Jeg fortjente sikkert den. Ja, det gjorde du. Det var med god grunn. Ja. Skal ikke gå nærmere inn på det der. Nei, vi trenger ikke å utsette publikum for det også. Nei. Ok, jeg får kanskje si det da, siden folk blir så nysgjerrige. Vi hadde nettopp filmet en ganske lang episode, skjønner du, som ble veldig bra. Men så hadde jeg glemt å lagre lyden etterpå. Og det er jo veldig uheldig. Ikke sant, Stine? Det kan jo trygt si. Åh, du kom hit, så gir jeg tingene her, da. Flott. Der er det en jungel, da. Kanskje vi kunne fått oss en huskatt. Huskatt? Du får allerede dritten min nå. Det er en gris bak deg som ser veldig sånn mistenkelig på det. Ja, der gikk den. Å, gikk den. Da skal jeg ta den. Den skal vi bygge her, kanskje. For her har vi et lite vann fremme, og så har vi jungel. Hæ? Kom hit. Borti der, ja. Okay. Sånn som her, så har vi tre fordeler, faktisk. Den første fordelen er at vi har en biome her, som jeg tror er plains, eller savanne, eller hva det heter. Og så her har vi, som jeg tror er plains, eller savanne, eller hva det heter. Og så her har vi ørken, og der har vi jungel. Så vi er på en måte i et skille mellom biomes, da. Som går sånn cirka borti, ja, det er et sted. Så vi kan bygge huset vårt her, for eksempel, på det flate området her. Ja, det går an. Det er jo ganske fin plass, da, egentlig. Og da har vi strand. Det er så artig å drepe dyr. Uff, nei, nå må jeg slutt. Det burde jo ikke være artig å drepe dyr. Nei, det burde jo egentlig ikke det. Men en ting jeg tenker på nå, vet du hva det er? Vi burde ha masse tre. Så vi må borti her. Jeg har saplings fra oak, da. Men vi burde kanskje gå til ørken og få tak i noe der, da. Jeg har jo mistet... Ja, men... Jeg lagde kanskje ingen øks. Jeg har ikke noe øks. Har du cobblestone og sticks? Ikke noe øks. Ja. Ok, gå hit og lag 2 økser til oss, da. Ok. Holde med 2 bare, en hver. Skulle ha laget 2 til hver, kanskje? Ja, kan godt gjøre det. Det er bare flott, da. For da har vi litt. Sånn. Ok. Thank you. Skal vi se. Men har ikke du bone meal? Jo, jeg har 6 bone meal. Kan ikke du plante noen sånn oak her, da? Oak. Den er grei. Oak. Eiketrær. Eiketre er faktisk en veldig hard tresort. I motsetning til for eksempel bjørk og furu, så er eik veldig hard, så kan bli brukt i møbler, for eksempel. Eksklusive møbler. Men i Minecraft så har det veldig lite å si, da. Ja, egentlig. Ja, da gikk det med alle 6 på de 2 trærne her. Så spørs det om vi må legge ut på en liten ekspedisjon for å få tak i mer trær, da. Men gidder du å legge noe køl her? At det er en køl, så kan vi ordne mat. Der, ja. Men den ekspedisjonen må vi nesten ta i neste episode, tror jeg. Ja, det tror jeg også, faktisk. Så hva sier vi da? Da sier vi det at... De som likte denne episoden, de trykker på like og eventuelt abonnerer hvis ikke du har gjort det fra før av. Men vi håper jo så klart at dere liker å se på de surrehuene her. Det er jo bare et stort pluss for oss det, da. Favorittøyeblikket mitt var da du drepte meg. Ja, ikke sant. Ok. Yes, nei, men da snakkes vi i neste episode. Tudelu!